Hei, jeg fikk et spørsmål fra en av dere som som følgende. I en av dine tidligere videoer så sier du at for å gå ned i vekt så det nødvendig med disiplin og viljestyrke blant annet. Betyr det da at de som ikke klarer å gå ned i vekt late? Det et godt spørsmål som jeg skal svare på her. Altså, det å gå ned i vekt, det veldig vanskelig. Det krever at du dedikert og at du forplikter deg til noe over veldig lang tid. Du må blant annet tåle å gå sulten i perioder. Du må kanskje spise mat som ikke alltid like spennende og god. Du må gidde å ta den treningsøkten selv om du egentlig sliten og ikke har lyst til å gjøre det. Du må kanskje stå over en dessert mens de andre du sammen med koser seg. Og dette her noe du må fortsette å gjøre dag etter dag, uke etter uke i månedsvis. Så det klart at det krever en veldig sterk forpliktelse, og det krever da selvfølgelig at du disiplinert og har en viljestyrke som gjør at du klarer å holde ut med denne perioden her, som jo ikke spesielt behagelig. Men jeg føler jo at det mange som kvier seg for å si dette her, at det nødvendig med viljestyrke, blant annet, ikke kun det, vi kommer tilbake til det. Det mange som kvier seg for å si at det nødvendig med viljestyrke og disiplin for å gå ned i vekt. Og grunnen til det, det jo det at mange da trekker frem det omvendte, nemlig at de som da ikke klarer å gå ned i vekt, må jo være late. Men jeg mener at det en tankefeil. Det en tankefeil at disiplin og viljestyrke det motsatte av latskap. Og jeg skal gi noen eksempler på hvorfor jeg mener det. Ta for dere for eksempel maratonløp. Hvis man vil ha en tid på under 3 timer på et maratonløp, så det veldig, veldig, veldig vanskelig. Du må trene kjempemye, du må trene hardt, du må på en måte utsette kroppen din for mange ubehageligheter, og det altså derfor at de færreste klarer å løpe maraton på under 3 timer. Det veldig, veldig vanskelig, og det krever en enorm disiplin. Hvis du skal gidde i det hele tatt og bli så flink at du løper så fort på de 42 kilometerne. Men betyr det at de som ikke trener til å bli maratonløpere, eller de som ikke prøver å presse tiden sin under 3 timer, late? Nei, det betyr ikke det. Det faktisk helt normalt å ikke klare å løpe maraton under 3 timer. Og det å klare å gjøre det, det som ekstraordinært. Et annet eksempel fra mitt felt. Jeg leste nylig at for å komme inn på medisinstudier med førstegangsvitnemål ved Universitetet i Oslo, så måtte man ha et karaktersnitt på 5,8. Og det helt vanvittig. Det betyr at hvis du har et vitnemål med 17, 18, 19 fag, så kan du tillate deg å ha 5 i kanskje 2 eller 3 av de, og resten må være 6-ere. Det utrolig vanskelig. Det nesten umulig å få til. Du må jobbe kjempehardt, du må jobbe over lang tid, og kanskje vise en dedikasjon helt fra du 14-15 år frem til du 18-19 år. Det svært få som får det til, rett og slett, fordi det veldig vanskelig, og det krever en enorm disiplin, og det krever viljestyrke for å få det til. Og det noen få som får det til, men det ekstraordinært. De aller fleste får det ikke til, men betyr det at de som ikke klarer å komme inn på medisin late? Nei, selvfølgelig ikke. Det normale å ikke ha 5,8 i snitt. Det normale å ikke kunne klare å komme inn på medisin. Så poenget mitt at latskap på ingen måte det omvendte av viljestyrke og disiplin, og mennesker som overvektige, de ikke late, ikke det hele tatt. Det skal det ikke være noen tvil om hva jeg mener. Mennesker som overvektige eller ikke klarer å gå ned i vekt, ikke late, de har ikke latskap, de normale. Og dessuten, som jeg sa tidligere, det ikke kun viljestyrke og disiplin som avgjør om du klarer å gå ned i vekt eller ikke. Dette her med overvekt egentlig ganske komplisert. Det kan være sosiale forhold, det kan være emosjonelle forhold, psykiske, det kan være økonomiske forhold. Det kan være mange ting rundt et menneske som gjør at det blir vanskelig for vedkommende å gå ned i vekt. Kun å ha viljestyrke og disiplin ikke nok i seg selv det heller. Så bare for å konkludere, det nødvendig med disiplin og viljestyrke, blant annet for å kunne gå ned i vekt, men det ikke det eneste som viktig. Og viljestyrke og disiplin på ingen måte det motsatte av latskap. Overvektige mennesker som ikke klarer å gå ned i vekt, ikke late.